Hei, mitt navn er Kjetil Barane. I dag skal jeg vise dere hvordan du enkelt kan ta og skifte en himmel på et bilde med en enkel metode som vi kaller for blend if. Ta et vanlig bilde som man har, det kan du gjøre med naturbilde, fuglebilde, hva du måtte ha, og krydre det opp med en litt mer spennende himmel. Gå inn på et bilde som jeg har valgt tidligere, og tar markeringsverktøyet mitt og bare drar over den biten av himmelen som jeg da ønsker å ha med. Hurtigtast, trykk Ctrl, trykk C for copy. Da har han kopiert det og trenger da ikke dette bildet mer. For å da få inn dette igjen, så tar jeg og holder inne Ctrl og V for verify, leave in. Da ser du at han legger dette som et lag over det bildet. Og jeg trenger da gå inn og plassere dette bildet sånn at det passer overens med det bildet som jeg har. Så jeg trykker Ctrl T, som er transform eller fri transform. Det betyr at jeg kan ta tag i bildet og flytte det til hvor jeg vil. Jeg har frigjort det ifra der som det lå. Drar det over bildet der som jeg har, sånn at det dekker over himmelen. Og trykker OK på det. Da legger jeg det som et lag over bildet sånn. Og du ser det har lagt seg over tre hus og alt i sammen, uten at det er noe problem. Det som du gjør da for å få inn dette bildet igjen på en fornuftig måte, det er at du tar og dobbeltklikker på laget. Da vil du få fram en bolk som bestemmer hva du skal gjøre med dette laget. Da ser du at det står blend if, og her kan du velge hvis du vil blande inn fra blått eller fra grått eller hva du skal. Nå tar jeg bare grått, for det vil funke greit på dette. Og så vil jeg ha fram det laget som ligger under her. Jeg vil ha det til å blende seg, så jeg tar tag i den og bare drar den opp. Så vil du se at det mørke i bildet, greiner og tre og alt bare kommer fram, drar seg over himmelen. Og jeg stopper der, for nå ser jeg at det begynner å komme litt lyseblått fram mellom greinene. Så jeg stopper det og holder inne alt. Da gjør det meg tilgang til å splitte det tegnet der, og kan gå enda mjukere og finere inn med blandingsforholdene. Så jeg stopper der. Og synes at det ser greit ut, så jeg trykker OK. Hvis du da går inn og ser på det, så er det allerede lagt seg fint over. Hvis du går inn og ser her, så ligger det bak, og greinene er fremme. Her også ser greit ut. På vegger som er helt hvite, så ser du at himmelen ligger litt over, så det skal vi gå og viske litt ut. Og her er det litt støy som vi trenger å fjerne. Det som jeg gjør da, det er at jeg tar dette her, laget her, og skal lage en maske som jeg skal viske i. Hvis jeg nå visker i originalbildet, så visker jeg det vekk, og det er vekke, og kan ikke ta det tilbake igjen, så jeg går inn og lager den masken her. Trykker på den, add layer mask. Det kommer opp en maske der som jeg kan viske med hvitt og svart. Jeg velger meg en viske der. Og når jeg sier hvitt og svart, så er det fordi at hvis jeg visker med hvitt, så visker jeg det vekk bildet. Skifter jeg over til svart, så kan jeg male tilbake igjen der hvis jeg har visket for mye. Når jeg visker, så liker jeg alltid å viske. Hvis den står på 100%, så setter jeg den ned til rundt 20, sånn at jeg heller vil gjøre den operasjonen flere ganger. Gå forsiktig inn og heller repetere. Setter den nå på hvitt, og jeg er klar til å begynne å viske. Ser at jeg står i maska. En annen ting som jeg skal vise dere enkelt, så går igjen på alle disse måtene å jobbe på, så kan du bruke dette med å styre kosten din opp og ned, som gjør at du jobber veldig, veldig mye kjappere. Hvis du holder inn alt-knappen og høyreklikker på musa di, så kan du dra kost opp og ned med å dra til høyre, så blir den større. Drar du til venstre, så blir den mindre. Hvis jeg drar imot meg, så blir den helt hard i kantene. Hvis jeg skyver den vekk, så blir den helt myk i kantene. Og det skal vi ha nå. Skal gå helt ned til 0. Slipp den der. Og skal ha en litt stor kost, og skal gå litt forsiktig til verks her. Så nå går jeg inn, og så bare maler jeg litt over, forsiktig. Maler vekk litt av den himmelen som ligger bak, på konfliktområdene som jeg hadde. Litt rundt trærne her. Sånn. Sjekker her på husveggen, var det litt klatt, så her går jeg og tar viske over. Hvis jeg tar 20, 40, 60, 80, 100,
antall ganger, så har jeg det vekk. Kan gå og dimme litt mer ned her, så det ser litt mer naturlig ut. Drar over den mørke skya og legger oss ned cirka der. Sånn. Nå ser du at den har fått en litt mjuk overgang. Jeg synes den inne er litt rød og litt voldsom, så jeg går inn og så setter altså fullgraden, synligheten på det laget litt grann ned. Sånn. Så vil det se enda mer naturlig ut. Setter den ned til 90, altså 10% mindre. Sånn. Nå har den blandet seg fint inn. Det eneste som mangler nå, du ser at vi har et blått vann her. Det stemmer jo ikke, for vannet er alltid sånn at det speiler himmelen. Visste du selvfølgelig fra før av. Men for å få det ekte til, så tar jeg rett og slett, og jeg har jo kopiert lag tidligere fra det andre bildet. Jeg trenger ikke gå tilbake og se det en gang til. Jeg bare trykker Ctrl V en gang til. Så legger den inn nøyaktig det samme som jeg la inn her tidligere. Det som jeg trenger å gjøre nå, det er å få dette inn speilvendt og legge det inn over vattnet. Så jeg merker som sist, jeg trykker Ctrl og T for transform. Da har han merket det. Og jeg skal ta og speilvende det sånn at det blir en speiling som er i vannet, så jeg trykker på flip vertikalt. Flipper den det opp ned. Da ser du at dette stemmer med det som jeg hadde. Og legger det inn, strekker det ut, så det stemmer overens med det andre laget. Sånn. Trykker OK. Legger den det fint på. Trykte OK nå, som vi ser der. Sånn. Ja. Jeg skal gå inn og stille det laget også litt grann. Jeg skal sette det ned 10% allerede for å få fram litt mer av, det trenger ikke være så sterkt der. Sånn. Og så dobbeltklikker jeg det laget også. Gjør akkurat det samme som sist, men nå skal jeg ta og gå på dette laget som jeg har her, og dra vekk det lyset, sånn at det mørke kommer fram. Dra fram det cirka der, og splitte igjen med å trykke inn alt, og dele den, så får en fin, mjuk overgang. Sånn. Og så tar jeg og skal ta på det underliggende laget, skal jeg dra fram det svarte igjen, så jeg går inn og drar fram det, splitter det for å få en mjuk overgang der også, og drar det inn sånn cirka. Sånn, da er vi good to go. Jeg har målt det noenlunde, og det ser allerede nå, så ser det greit ut. Men for at det skal være 100% ok, så går jeg inn og lager en maske på det også. Jeg står der, går inn på det, den knappen her, Add Layer Mask, klikker på den, så får jeg frem en maske. Ser at jeg står på hvit visk som visker vekk, 20% denne gangen også, og visker forsiktig, drar over der så det var litt konflikt nedi her, drar litt over de greinene, så får frem det litt grann, litt rundt treet der, sånn. Dette er ikke noe gullsmedarbeid, altså det er bare litt sånn, skal se litt mer ekte ut. Når du har redigert et bilde, så skal det ikke se ut, skal du ikke kunne se at du har gjort noe med det. Det skal se originalt og greit ut, sånn at vi ja, hovedsaken er jo for at du skal presentere bildet fint, sånn som du vil ha det. Så går ut og visker litt der. Da synes jeg at det ser rimelig greit ut. Så da sier vi at dette var ok, og håper at du har fått noe ut av dette her, og ønsker deg lykke til med ditt prosjekt. Takk for meg.